Hvordan gikk det med dere på prøvedagen? Jeg vet ikke. Jeg har fått én feil. Jeg tror det egentlig gikk ganske bra, ja. Ja, det har vært en så sinnssykt lang uke. Jeg har skikkelig lyst til å gjøre noe morsomt nå, jeg. Har noen av dere lyst til å bli med på hytta, eller? Ja, det gjør vi. Jeg er så dritlei skolen, og så er det ingen de kan finne på her. Nei, jeg vet det. Så kunne vi kanskje tatt med oss noe godt å spise. Pizza eller noe? Ja, så må vi ha på oss varme klær. For det er jo ikke akkurat varmt om natta der. Og denne gangen må vi huske lommelykt. Jeg husker det siste, eller? Tør dere det, jenter? Det er mørkt i skogen, vet dere. Ikke noe for småreps. Ja, skogen er ganske mørk og farlig, og dere kommer jo til å være helt alene. Ser vi ut som femåringer, eller? Ja. Det er ikke akkurat så langt fra folk, da. Nei, jeg tror vi blir koselige. Kom med, jenter, så går vi. Kristine? Hva syns du egentlig om Truls? Litt myk for meg, kanskje. Syns han har så pene øyne. Og så glitrer det sånn, når han er ivrig. Adam, han er mer min type. Han vil jeg ha. Det viktigste for meg er å ha en person jeg kan diskutere med. Slenger inn en pizza, ja. Det glitter som når han er ivrig. Hva er det for noe? Jeg har aldri sett at de glitter. Nei, ikke heller. Kjære Anne, skal vi danse? Ja, Truls. Dette er nyheter fra NRK. Hæ? Vi har nettopp fått inn informasjon om at det nå pågår en politiaksjon på Romerike etter en dramatisk rømning fra Ullersmo fengsel. To fengselsbetjenter er drept. Det skjedde da seriemorderne William og Alfred Banks flyktet til fots fra fengselet for om lag to timer siden. Og vi kommer tilbake til denne saken straks vi har noe nytt å melde. Ullersmo? Er ikke det rett borti her da? Jo. Herregud, jenter. Men husk, vi må ikke få panikk, for det er litt sannsynlig at det er her i denne skogen. Hva er det? Jeg tror jeg hørte noe. Jeg tuller ikke med dere. Er det dere? Selvfølgelig er det oss. Du er redd der? Hvordan går det med skogens døtre? Jeg var helt sikker på at det var dere. Ja, helt sikkert. Slå dere ned litt, da. Det var vel ikke noe særlig snilt til å skremme oss på den måten, vel? Nei, jeg skulle tatt noen som kunne passe på dere, vet du. Det var skikkelig ekkelt med finlandshetta. Da ble vi i hvert fall redde. Finlandshette? Ta dere sammen, jenter. Det har sikkert bare sett syner. Finlandshette? Det har vi ikke. Seriøst. Men, hva med?